Halla igjen, it's your boy LOM. Tilbake med en ny video. Og i dag skal vi faktisk snakke litt om swing trading versus day trading. Jeg har drevet litt med begge deler, så trust me on this one. Eller som de sier på norsk, stol på meg. Bokstavelig talt. Ja, altså, vi har swing trading og day trading. En person som driver med swing trading heter for en swing trader. En person som driver med day trading kalles for en day trader. Hva er en day trader da? En day trader, det er en person som kjøper og selger aksjer innen samme dag. En day trader vil heller selge en aksje med tap enn å holde aksjen over natten. Derimot, en swing trader er en person som kjøper en aksje når aksjekursen har sunket, og selger aksjen når kursen har steget. Dette kan skje innen samme dag, dagen etter, 2 dager etter, 3 dager etter, 1 uke, 2 uker, 1 måned. Altså, jeg liker å se på en swing trader som en blanding av en langsiktig investor og en day trader. Det finnes en god del forskjeller på disse to her, blant annet det med tidspunktet at en av de må kjøpe og selge aksjer innen samme dag. Du har et press på deg, mens han andre kjøper og selger når man føler at det er på tide. Forskjell nummer 2 på disse her er at han ene benytter seg av veldig små svingninger, i motsetning til en swing trader. En swing trader ser etter litt større bevegelser, litt større svingninger. Og hvis du skal kunne tjene noe betydelig beløp, så må du faktisk investere så mye penger som en day trader, sånn at du skal kunne tjene på såpass små bevegelser. Jo mindre beløp du går inn med, jo større bevegelser må du se etter for at du skal kunne tjene noe betydelig. Men hvis du går inn med noe stort, så kan til og med, hvis du går inn med et stort beløp, så kan til og med en liten bevegelse føre til at du tjener en god del, eller taper en god del. Du må se den veien også. Ok, forskjell nummer 2 er at day trading er faktisk både tidkrevende, krever mye mer kunnskap. Mens swing trading er ikke det. Altså day trading krever både mye kunnskap, at du må kunne analysere aksjer, du må lese deg opp i nyheter. Før markedet åpner klokken 9 om morgenen, så må du stå opp og lese deg på alle de nyhetene. Du må holde deg oppdatert hele tiden. Hvis ikke, så kan selv en liten negativ nyhet kan føre til store tap da, for din del. Mens han andre kjøper aksjer og tenker at «Åja, aksjen svingte enda ned i dag, det er ikke farlig. What goes down comes up. What goes up comes down». Det gjelder altså begge veier da. Altså, hvis du er en swing trader, det er en fordel om du følger med på nyheter og alt, for det påvirker din aksje også, selv om du ikke tenker nå. Du tenker litt lengre frem i tid. Så du må også følge med for å vite hvor tid du skal selge, men tingen er at hvis du tenker, la oss si at du investerte i går, og så tenkte du at, ja, hvis du kjøpte deg inn på en aksje i går på, la oss si at aksjen var på 75, sant? Og så dagen etter så aksjen, så tenker du at hvis aksjen kommer opp til 80, så skal jeg selge meg ut. Så kan du bare til på morgenen sette den selv på 80, sant? Da slipper du tenke på det. Og så en annen forskjell på day trading og swing trading er at day trading har litt sånn stress, og du må være litt sånn sterk, både psykologisk, du må kunne takle stress, og noen ganger så kan du tape litt, altså day trading er ikke for alle. Sånn som jeg drev jo litt med day trading, la meg gi dere et eksempel på den ene uken da. Altså jeg tradet mandag, tirsdag, onsdag, alle de dagene da tjente jeg penger, mandag tjente penger, tirsdag tjente penger. Onsdag tjente penger, men torsdag så tappte jeg alt jeg hadde tjent på mandag og tirsdag, sant? Altså, det bare plager deg. Altså, for noen andre så tenker de at nå må jeg faktisk investere enda mer penger for å vinne det tilbake, sant? Men for noen andre så kan du tenke at det var dagens. Jeg går og tar meg en pause og driver med et eller annet, og så kan jeg prøve å vinne det igjen i morgen, sant? Så du må egentlig kunne bestemme deg om, kanskje hvis jeg taper det, skal jeg liksom prøve å vinne det tilbake igjen med en gang, eller skal jeg bare ta meg en pause og finne på noe annet og koble av, sant? Og så prøve det dagen etter. Så jeg tappte det, og så måtte jeg bruke fredagen på å tjene tilbake det, og så uken igjen mandag, sant? Det var bare mye stress, så tenkte jeg at det takler jeg ikke. Jeg er ikke laget for dette her, så jeg tenker at kun swing trading og investering i fond, ETF-er og det.
Men på daytrading, der kan du tjene så gode penger også. Den ene gangen jeg tjente så gode penger at jeg var så stolt av meg selv. Altså, jeg liksom bare sto opp, fant en aksje jeg skulle trade på D1 og på E24, finner de der vinneraksjene fra dagen før, og så bare studerer de litt, og finner den som har de bevegelsene jeg ønsker. Og så satt jeg bare klokken 9 åpnet markedet, og etter 15 minutter så hadde jeg faktisk tjent mye mer enn det en vanlig person tjener på en dag. Jeg bare, ja, 15 minutter, så dro jeg bare på trening og bare tenkte, yeah, perfekt dag. Skulle ønske alle dagene var sånt, men det er ikke sånt alle dagene er. Noen ganger så tjener du, noen ganger taper du, og det er da det ligger, liksom. Du må kunne takle alt det da. Så hva du bør velge, om du bør velge swing trading eller day trading, jeg kan ikke anbefale noe. Du får selv prøve begge. Folk sier at you can't know what you're missing if you don't try, right? Du kan ikke vite hva du går glipp av uten at du har prøvd begge. Så prøv begge og finn ut hva som passer for deg. Men for min del så liker jeg å holde gå for swing trading / langsiktig investing og ETF-er og fond. Ja, håper du har funnet denne videoen informativ. Det var ikke så mye informasjon da, men lite er bedre enn ingenting. Og om du faktisk tenkte at dette var en bra video, da må du faktisk sette pris på det ved å abonnere og smash that like button for the YouTube algorithm. Og så ses vi på en annen video. Woo!